Det er mange profetier som hintet om hvordan man skulle gjenkjenne at Messias kom. Det var for eksempel profetert at det ville komme prominente personer fra østlige land for å gi gaver til Messias, og at de skulle tilbe han. I profeten Jesaja skriver han i kapittel 60, vers 6. Alle fra Saba skal komme, gull og røkelse skal de ha med, de skal forkynne Herrens pris. Saba var et land i Arabia i Østen, og Jesaja sier altså at de her skulle ha med seg gaver som gull og røkelse, og at de skulle forkynne Herrens pris. Salme 72, vers 10 og 11 sier også, kongene i Saba og Seba skal tilby gaver, ja alle kongene skal falle ned for ham. Forkynne Herrens pris og falle ned for ham, uttrykket at de ville tilbe denne personen. Sammenlignet her med de personene som kom fra Østen for å besøke Jesus i det nye testamentet, i Matteus kapittel 2, der står det i vers 11. Da de var kommet inn i huset, så de det lille barnet sammen med sin mor Maria, og de falt ned og tilba ham. Da de hadde åpnet skattene sine, bar de fram gaver til ham, gull, røkelse og myrra. Matteus nevner ikke det her landet Saba, men sier samtidig at i tillegg til gull og røkelse, så tok de med seg myrra. Dette gjør historien i Matteus mer troverdig. Fordi hvis Matteus bare forsøkte å få Jesus til å passe med de her profetiene, så ville han sannsynligvis bare ha skrevet akkurat det som sto i profetien, og ikke for eksempel legge til at de også ga han myrra. Så Jesus passer med de her profetiene.